Jeg har omgått se trælahalt. Jeg har omgått vittna trælahandel. Men jeg har sett filmer som viser rævleikan av gamla trælahandelen som var i Middelen Afrika, Europa og USA, den såkalte trygganshandelen. Jeg har eisen sett dokumentarsendingar som avduga trælahalt av bøttenen og rævlen og arbeidskåren og i Asien, og eisende trælahandel av unge jenten og i våre selter som sextræler og i Europa. Og i det. Og akkurat døven. Det alltid en djarvemever eller en sterk kvinna som tårer at trakke inn i bardagen. Jeg ser det folk i frelsen. Jeg viser nøye og jeg bor fri. Og selv om det var misskilt, og selv om det var hoaie, og eisne og i ankerføren dripen, så det her verst. Jeg har også om folk som i søvende William Wilberforce, Abraham Lincoln, Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, Desmond Tutu, Mor Teresa, og sånne andre som tørte at tala og at peika og godgivna ratten til en og hver menneske at liva som en frelser mever eller som en frels kvinna. Men da man hikker til folkene som har tåret at trakka i karakter, så det alltid folk som har en karakter. Jeg ser ei kjenning hos mennesken vær til at bådskaper tarra samsværer vi tarra liv i hatt. Tarra livsstil. Bådskaper og bådbere harmonerer. Livsvirer og livsstiler vær i samlige. Mahatma Gandhi sier såleis: lat alltid tankar og år og gjerer samsværa. Her regner tankar, så så for alt å være bedre. Og dette bardes han fire. Abraham Lincoln sier såleis: ta jeg alt kjem til alt. Så tel det ikke hvordan negve år du har livet, men hvordan du levde til år du levde. Paulus var en slik mever. Bådskaper, bådbere, harmonerer, livsvirer og livsstyler var i samlige. Han var djarver nok til å trakke inn og berges for nøye, for frelse og frie, som Jesus Kristus bjør fortapt om synderen. Han var miskilter, han var hoavur, og til endan gav han sitt liv for sin bådskap. Lovlæreren i Galatia, som vi og som vi langt har lært å kjenne, så av iva trovire Paulus her. Her kom inn i samfunnet som Paulus nekva år fra man undan hei ståna, og her så hentan ivan at verne Paulus en reilige mever, var hans motiv rein, og så var jeg så av iva trovire hans herre. Men han var djarver nok til at verja seg, og eisen til at tåre at teppa hese målstøve menner. Vi har vise av at bådskapen som han predikar i samsværer vi bådbæren, altså han levde et rattvist liv. Og det gjør han vi at nå begynner å fortelle sånne livsøve. Hvordan han kommet til seg, hvordan han var åren, hvordan han nå, og hvordan han ser inn i framtøyene. Så la oss være Paulus. Da kan slå på Galaterbrevet, kapittel 1. Jeg har 2 punkter der. Først, bådskaperen som vi predikar må være ratters. Nummer 2, bådberen som predikar må liva rattvust. Det det som hesten i teksten lærer oss. Først, bådskaperen som vi predikar må være ratters.
Og det første som Paulus lærer oss i vers 20 i dette, at her var rattan båskap, at vita hva i motivene som tjener honom vi. Og til vers 20. Tale nå mennesken til vilde eller gode. Eller røyne taknas mennesken. Om røyne taknas mennesken, så jeg alls ikke tjenere Kristus Antallet løyve og det verk som god gjør og i mer og her et innvorstes arbeid som han gjør og jokken først og fremst. God til verska innvorstes og i mer. Og predik evangeliet om han for hetningen. Det et utvorstes arbeid. Gjera neka. Han predik evangeliet her som han var sendur. Paulus var sendt til hetningarna. Legg meg ikke til kronologien her på først et innvorstes arbeid i mer. God meira avhåver å gjera et innvorstes arbeid i mer enn å gjera neka utvorstes og gjøkna med. Han meira interessert i en personlig samfunn vi med. Jeg brøyda med for at det skal lykkes meira hånden og utstråle og avspekla han her som kommer. Og her vi får hukse om å si, ok, hva burde jeg gjøre? Hvordan skal jeg gjøre det? Hva skal jeg doa? Og alle tingene her, det skal han sørge for det, men han skal først sørge for det, at vi gjør hånden mer lyk og avspekla Jesus. Og så kommer vi til vers 16.